snakker om å finne nåla. Hvis man snakker om å finne nåla I høystakken, hva snakker man om da? Da snakker man om noe som nesten umulig å finne. Ja. Ja. Hvorfor sier vi det her? Dette sier vi for at Jørnis skal henge med på disse gamle uttrykkene. Ja. Men hvis man snakker om å finne en deltaker I labben, hva snakker man om da? Da snakker man om noen det nesten umulig å ikke finne. Ja, det det man gjør. Ja. Her var det tomt, altså. Men. Da tar jeg den. Olli har en kjempelett jobb. En vegg kan gjøre jobben til Olli. Gjem deg for Olli I labben. Han kommer og leter etter deg om en time. Deltakeren Olli bruker flest antall forsøk på å finne vinner. Lykke til. Tusen hjertelig takk. Her inne. Mener du det? Her virker du skeptisk, Jørnis. Ja. Ja. Du pleier jo egentlig å gå on fire med en gang, men ikke her. Men jeg veldig, som regel veldig god på gjemsel. Ja. Ja, men kriteriene var jo virkelig litt vanskelig her. Ja. Ja. Litt liten den labben. Ja. Ja. Det jo ikke så lett å gjemme seg akkurat sånn som det nå, men det jo mulig å ta noen grep her da. Ja, absolutt. Ja. Det fullt mulig og lov å ta med seg gjemmesteder inn I labben, ja. Eller forvandle hele labben til totalt kaos av lyd og vegger og tepper, sånn som noen gjorde. Ja. Labyrint gøy. Det første jeg tenker nå egentlig bare, jeg må bare fylle det med så jævla mye drit. Jakten starter med fløyta går. Ja, ett. Ja, den som ikke har gjemt seg nå, den må stå. Jeg går for det opplagte, som nærmest. Se, der var du ikke, Ingrid. Nå jeg under stolen her. Ja, der var du. Du var der, ja. Der fløyta. Det mest imponerende her jo at du på en måte har klart å gjøre om hele labben til å se ut som noe fra 1001 natt. Ja. Ja. En labyrint. Beduintelt I ørkenen. Jeg fikk bare lyst til å bare være der. Ja. Bare tilbringe tid der, ikke hjemme, bare være der. Det var en labyrint. Det var ikke så godt å få vist det sånn skikkelig, men du hadde vel lagd nesten 7 rom eller noe sånt? Ja, det var veldig. Det ble mye. Det ble mye stifter og strips og greier. Så kunne du bare flytte deg litt rundt. Ja, for du tok bjelle på meg, så du hørte hvor jeg var, og så hadde du på en støvsuger og musikk. Og flytta deg rundt der, og ja, nei, det var vanskelig å finne. Du lagde en 10 millioners leilighet på grunnleka, du. 7 rom. Ja, Ingrid, eneste stedet Olli ikke lette, det var der du offret litt av håret. Ja, for du syntes det ble for mye, det var så obvious, var det ikke det? Jo, ja, det var, jeg tenkte, nei, det, du hadde klart å trekke inn det håret. Ja, ja. Men du måtte noen gjett til. Absolutt. Før du avslørte henne, var det var 3-1, tror jeg. 3-1 var det, ja. Helt riktig. Og Petter telte jeg meg frem til 14 gjett. 14? Yes. Wow! 14 ganger tittet jeg. Ja. Men flere skal gjemmes, og flere skal finnes. Ja, det skulle jo vise at det finnes like mange måter å gjemme seg på I labben som det deltakere igjen. Her de tre siste. Føler man litt som han I alene hjemme. Gjem deg for Olli I labben. Hvis jeg gjemmer meg bak kamera på et eller annet måte, så... Hvis vi to bytter klær, kan du si, da. Og så steller jeg meg der.
Der, se her! Sånn! Kan du da hjem seg da? Du er der, ja. Du ble jo for stille, og da begynner jeg å le. Jeg tror at når Ollie kommer inn her nå, så tror hun at jeg enten sitter der eller der. Og så bytter jeg plass med kameramannen, og da må vi ta, men da må jeg. Men jeg tar med brillene. Det er jo ikke en dritt, da, men jeg må bare vise meg hvor kamera er på. Alright, ingeniørskapet mitt får begynne her, da. Her. Jeg skal gjemme meg i denne boksen her. Så hvis jeg er i boksen, og han ikke får åpne denne her, så kan ikke han bekrefte om jeg er inne i boksen. Alright, jeg er klar. Det er veldig bra. Jeg starter på det dummeste stedet. Kista! Nå er vi proffe fotograf. Visste noe å gå der med en gang, for det er de røde skoene. Jeg ser det. Hvor er det du øker på den? Nei, det skulle vi se i kamera, så hvor kamera er. Vi gikk vekk fra meg. Ja, jeg ser ikke noe. Å, det var greit! Ja, det må jeg si, Ingar. Dette var imponerende. Dette var veldig imponerende. Jeg vil strekke meg til å si at det var egentlig oppgavens aller beste forkledning. Det er ikke nødvendigvis den som fungerte best, men det var den beste forkledningen. Den var smart, den der, altså. Jørnis, du valgte vel på en måte å gjemme deg på det aller dummeste stedet, men det var jo ikke planen. Planen var å holde dette lokket nede med denne siltynne bomullstråden. Jeg hadde enorm tillit til denne tråden. Veldig! Ja, og jeg tenkte nå er det her. Jeg hadde brukt masse tid på Knut. Jeg holdt den, jeg fikk testa det. Ja. Men jeg glemmer at Ollie har jo noen ville guns, vet du. Så han bare røsker det, så det gikk ut her med en gang. Ja, det var det som var problemet. Det var ikke tråden gjør jobben, den. Ja. Vil du ha hvor mange gjett jeg hadde på hver av dem? Ja, jeg vil gjerne høre. Ja, da er det jo Nora og Jørnis, de havner jo på delt siste plass. For det var ett i ett. Sånn kan det gå. Så blir det pall på resten da. Ingrid, og så var det Ingar, og så var det Petter med 5 poeng.